Det tredje vi har et par prosent over sperregrensen av Senterpartiet. Er det noen i denne salen som jeg oppfatter som er realister, som mener at vi får satt opp i EØS-avtalen? Det høres ut som det er fellesforbundet som skal si opp i EØS-avtalen. Det er Stortinget. Jeg har vært med igjen på landsmøte, LO-kongress. Vi blir jo aldri ferdig. Så jeg mener at Fellesforbundet må jo være mot markedet, det var jo kulturen her. EØS-avtalen, det er faktisk å sette markedsliberalismen i et system. Det er det dette handler om. Så hvorfor skal ikke vi bruke den påvirkningskraften til å faktisk påvirke de myndighetene til å legge ned veto, og så går vi den veien? Det mener jeg er rett måte å gjøre på. Vi skal ikke veto med oss ut av EØS, da setter vi oss selv på gangen. Takk. Vi ser nå konsekvensene til EØS-avtalen for den norske arbeidslivsmodellen. Men med et innleie på 100-200% enkelte fag, er vi tilbake til en arbeidsorganisering med høy grad av detaljstyring og lav produktivitet. Forslag F31-26, Norge ut av EØS, opprettholdes. Takk. Og sier opp EØS-avtalen, blir disse problemene vi står overfor i dag reversert. Gjør de det? Nei, disse problemene som vi står overfor, og de utfordringene vi står overfor, de må vi løse selv. Norge er en av de flinkeste i klassen til å implementere EU-direktiver. Og akkurat nå gjør det meg jævlig redd. Om vi ikke sier at Norge skal ut av EØS-avtalen, og aldri i livet TTIP kommer med på neste landsmøte til å holde avskjedstaler. Avskjedstaler til demokratiet, til råderetten over våre ressurser, og til velferdsstaten vår. Kamerater, la oss fatte vedtak på dette landsmøtet, som er realistisk å gjennomføre for den nye ledelsen som vi skal velge på.